Hallo, buds. Dette er Linus. Eller, mitt navn er Linus. Som du ser, så har jeg facecam igjen. Dette blir en... altså, det kommer jeg helt til å ha. Dette blir episode 7. Som du husker fra forrige gang, så var det... Squatte jeg veldig, og jeg ble støkk her. Og har skjønt hva jeg skal gjøre, da. Det var like før. Catch me one more night. Faen. Der? Åja. Åja! I knew it. I'm a fucking genius, liksom. Ok. Ha det! Det er sikkert noe enda jævligere som kommer etter hvert. Hei, der. Der? Der. Gonna kick your ass. Like a mouse. Kanskje jeg skal gjøre noe med denne kodelåsen. Som vi leste i den... ene boka, eller jeg leste alene. Det er bare Håkon, vennen min, som... Åh, her skal man ta koden, ser du sånn? Jeg må finne ut koden. Ja, Håkon mener vi ringt nå, så han måtte tydeligvis hjem, men det går fint. Han skulle i bursdag, men det har ingenting med gameplay å gjøre. Is that weird stuff for the basement door, having a number lock on the food storage, all this silly crap made this place impossible to run. Plus the passcode was this thing with a book, which changed up every month. What the hell do you do if you're forget? Maybe it's good for him, but sure it's hell not for us. Boozy, get out of here. A toast to our bright futures. Og det var det liksom. I think I know where the Pascal is. Just come out. Vent da. Jeg tenker at det kan være i det bibliotek-greia. Det står ikke noe nummer. Det er vel ikke noe i bokhyllen her heller, tenker jeg. Det har jeg lest.
kanskje vi skulle ned den greia likevel. Men tydeligvis ikke. Vent litt, jeg kommer straks tilbake. Jeg må si det til vennen min. Sånn, det ble veldig mye oppstyr, men det går fint. Det var vennen min som hadde vært på besøk, og så ja, ble han ringt og litt sånn forskjellig. Men får vi tåle. Det er nok ikke verdens undergang at det skjer. Selv om det kunne ha vært det. Det står vel ikke noe tall etter hva man ser. Nå er det veldig mye bakgrunnsstøy, tror jeg. Ja, det er ene PC-en som står oppe over på noen nedrustninger, men håper det går bra. Det er jo ingenting her. Det er ingenting. Ingenting, hva da? Det står ikke noe her. Nei, men uansett, dette blir en veldig kort episode for dere. Jeg er virkelig ikke mulig til å bli kold i dag, sorry. Det har vært veldig mye stress i dag, og litt sånne greier, så da ser jeg deg neste gang, eller ser jeg dere neste gang. Peace out. Bert!